Hei, mitt navn Steven Hasseland og kommunedirektør i Ålesund. Så hyggelig at du vil jobbe sammen med oss. Det å begynne en ny jobb kan være krevende. Vi har derfor laget et introduksjonskurs for dere, slik at dere raskere skal bli kjent med organisasjonen og det som er nyttig for å komme raskt inn i jobben. Vi i Ålesund kommune jobber hver dag for å gi innbyggerne og næringslivet vårt de beste tjenestene. Innenfor hva som er økonomisk, miljømessig og sosialt bærekraftig. Det handler om å levere god tjeneste og skape en god kommune å bo i. Den demografiske utviklingen gjør at vi må tenke annerledes hvordan vi leverer tjenestene fremover. Vi kan ikke lenger fortsette å levere tjenester innenfor pleie og omsorg slik vi gjør i dag, fordi vi har ikke hverken folk eller penger til å gjøre det. Derfor må vi tenke annerledes og løse oppgavene på en ny måte i fremtiden, men samtidig levere gode tjenester. Velkommen på laget!